vi tenker det en installasjon, skjønner du. Ja. Ja. Ja, dette er det vi skal ha, og det skal vi jo ha det. Ja. Kan ikke du være så snill? Ja. Vær så snill å gi oss det og ringe oss klokka 12 på 815-21-032. Ja, for det er løsningen. Men hvis du har problemer du ikke har kommet fram, kanskje du ikke har problemer å komme fram, så kan du også ringe det nummeret fram til klokka 12. 815-21-031. Og e-posten vår er åpen hele tida, og ID-liggen fikser /nrk.no. Postadressa til DPTN, NRK Sykehuset 5 Trondheim. Det var vel det vi rakk i. Etter oss så kommer distriktsprogrammene. Det er bra. Ja, og det er så bra det nå. Ja, men det er ikke så fint. Nei, nå kan du lure på hva som er det bra. Men det var Gudrun Bonus, og du fikk av deg og mange på. Ha det. Ha det. Her er NRK Dagsnytt, klokken er 11. Foreldrene til en 9 år gammel gutt har anmeldt Gjøvik kommune etter at sønnen deres er utsatt for grov trakassering. 2 jevnaldrende gutter har slått gutten med balltre og truet ham med kniv. Gutten har ikke tort å gå på skolen på flere uker, og foreldrene mener kommunen ikke har gjort nok for å hjelpe ham. Så tar den ene gutten frem en kniv og holder den mot min sønn mot hodet og skal prøve å stikke. Så gir kniven til den andre som sier at jeg skal drepe deg, og jeg skal stikke deg i hjernen, jeg skal stikke deg i hjertet. Foreldrene har sendt 5 brev og vært i møter med skolen i over et år, men lite har skjedd. Jeg skjønner hos handlingsplanen hva de gjør med slike episoder. Jeg burde trodd at det var mobbesak før nå var truet med kniv. Skolesjef i Gjøvik kommune, Anne Margrethe Lund, er kjent med saken og sier at skolen jobber for å finne en løsning på den i samarbeid med skolekontoret og PP-tjenesten. Men hun tar ikke selvkritikk i forhold til jobben de har gjort så langt. Fordi det er en sak jeg mener vi har jobbet veldig mye med, men det er klart at det er ikke sikkert at kvaliteten på arbeidet vårt har vært god. I forhold til Ronna Ugo og Torstein Paulsen.